som ikke ligger på latsiden Gro og Christian. De trosser Gros vannskrikk og har tatt turen til Ascanteras for å teste bølgene. Se der ute da, det mye strøm ute I vannet. Det skulle ikke så langt ut vel? Jo. Nei, det går ikke. Og som den vestlendingen han disse bølgene som barnemat å regne for selvsikre Christian. Dette ser egentlig ut som, ja, det ser nesten litt for enkelt ut, bare så brett. Så det tror jeg faktisk jeg skal få til ganske fort. Kanskje på første forsøket. Altså, når jeg ser på dette, så ser jeg at dette noe jeg kommer til å få til ganske, ganske enkelt. Logikken må jo være ligge på brettet, og I det rette øyeblikket bare hive meg opp på brettet, stå til jeg cirka inne på land, og så gjør det om igjen. Det kan ikke være så mye vanskelig enn det. Nei, dette blir nok ikke spesielt vanskelig, og nå øyeblikket kommet. Endelig skal Christian få komme seg ut I bølgene, og vist alt han har lært på YouTube. Så ser jeg at dette noe jeg kommer til å få til ganske, ganske enkelt. Det ser nesten litt for enkelt ut, bare så brett. Dette så nok mye lettere ut på YouTube, ja. Men det noe Christian vet, så det at I motgang finner man styrke. Styrke til å komme tilbake. Opp på brettet. Og endelig skal han bli ett med havet. We will survive. Jeg kjenner at jeg gidder ikke mer, rett og slett. Det ikke noe for meg.